I denne videoen her så skal vi gjøre noe veldig enkelt, og det er åpne opp et bilde i Photoshop. Og Det er tre forskjellige måter å gjøre dette her på. Den første måten er å gå opp her, helt oppe til venstre, trykke på File, og deretter ned til Open. Og Da får du opp denne dialogboksen, og da er det bare til å manøvrere til det stedet du har et bilde lagret på din PC, dobbeltklikke på det, så vil dette åpnes opp. Det var én måte å gjøre det på. Måte nummer to er ved hjelp av tastaturet. Hvis vi går på File en gang til Open. Helt der borte så står det Snarveien på tastaturet. Og Det er Kontroll O hvis du er på PC, og Command O hvis du er på en Mac. datamaskin Så da forsøker vi det. Jeg trykker Kontroll, holder inne Kontroll, og trykker deretter på O på tastaturet mitt. Og da får du opp dialogboksen en gang til. Den siste måten å gjøre dette på er å dobbeltklikke her inne. Så vil du igjen få opp, få opp Open dialog-boksen. Jeg åpner opp dette bildet en gang til. Og hvert bilde du åpner opp, vil bli plassert her oppe. Og som du ser, er det litt informasjon her. Og dette er informasjon du bør lære deg fortest mulig. Det første er filnavnet. I mitt tilfelle bilde 1. Så er det en punktum, og så står det JPG. Og for de av dere som ikke vet hva JPG er for noe, så er det en bilde, et bildeformat. Det mest kjente og brukte bildeformatet i dag. Du kan også ha BNP, PNG og mye andre forskjellige muligheter. Og så står det en alfakrøll og 25 Dette vil si at dette bildet her blir nå sett på en størrelse av 25 av sin opprinnelige størrelse. Så vil si at Hvis jeg går hele veien opp her, trykker på zoom-verktøyet, går ned igjen og trykker, så zoomer jeg ut. Det vil jeg ikke. Så jeg går opp her, trykker på plusstegnet zoomer inn. 25 33 50 67 og 100 Hvis jeg nå går opp igjen, trykker på H-en, så kan jeg manøvrere dette bildet her rundt. Som du ser, er det et veldig stort bilde. Jeg zoomer ut, klikker på forstørrelsesklasse, går bort til minus og trykker én, to, tre og fire ganger. Inni parenteser står det noe interessant. Det står RGB, som står for rød, grønn, blå, og en slash og et åttetall. Dette vil si at dette bildet her benytter seg av kanalet Red Green Blue, og det er åtte bits. Det kan være interessant å vite for en god del av oss, men de fleste vil vel ikke bry seg så veldig mye med dette. Hvis du jobber med print, f.eks., så kan du kanskje ja, sitte deg litt mer inn i det. F.eks. har du antagelig hørt om noe som heter Smykk, som er en annen fargeprofil som er bedre tilpasset print. Denne informasjonen her får du også helt i bøen her. Ser du her, her står det 25 Her kan du bare forandre denne her. Skrive 50 Jeg skriver 25 igjen. For siden av kan du trykke inn denne, her, og da får du bredden, høyden, kanalene som er brukt, RGB, og oppløsningen på dette bildet her som 300 piksler per inch. Og det var også alt jeg skulle fortelle deg i denne videoen her. Håper du fortsetter i neste video.